Hei alle sammen, og riktig velkommen til Gammeldans Galla I Heidarshallen. NRK Hedmark og Oppland ganske stolt å kunne overføre en slik type arrangement på denne måten. Det har vi faktisk eldre gjort før. Det fjerde gongen Gammeldans Gallaen I Heidal arrangeres, og I år som eldre gongen før det Slettmo Spel og Danselag her I Heidal som teknisk arrangør. Skal vi gi dem en applaus selv? Heidal ligger selv kommune nord I Gudbrandsdalen, og vi kan vel si dette her gammeldansens og folkemusikkens mekka. I alle fall så det et av de sterkeste distriktene I hele Norge inni denne musikksjangeren. Vi skal sende kontinuerlig her fra Dansegalaen helt til klokka 23.30, altså 1,5 time. Og I løpet av den tida det tre av våre aller ypperste gammeldansorkester som skal stå på scenen. Jeg tror vi skal lære dem slippe til med en gang. Mine damer og herrer, første orkesteret Magnus Orkester. Vær så god! Dette der var kulturprisen Vals Tom Anton Amundgaard. Så blir det en mazurka som kalles Akantusen. Den har oss I form om Oddvar Nygaard, som jo en stor musikkpersonlighet.
Han skal satt Røros, Håkons fra Røros. En som også plukket til et kassettband hos Fenn, som en Svein Hus har spilt. Hjalmar Golek, har dere det bra? Har dere det bra? Ja, det bra. Det bra. Takk for det. Jeg skal spille en vals, som jeg ikke vet om jeg tør å si hva som er å gå, men...
En vals åt dottern mine, vals åt Irene. Der blir det Magne Grindstuen. Hvordan det å spille på Gamlandsgalla I Heidal? Ja, det topp. Det toppers. Magnus orkester toppen? Fantastisk. For den som kjent I Gamlandsverden, Gamlandsmiljø, så dette erfarne karer innen musikksjangeren. Magne har vi sett fra Magne Grindstuen og Midtlys orkester. Det samme med Johannes som står der. Men nå spiller dere Magnus orkester, som heller gående seg cirka 2 år. Hvordan var det at dere fant ihop, akkurat dere med sånn? Nei, det litt tilfeldig, men vi var med å spille I selv Otta spillemennslag. Og så ble det så at vi møtte oss litt mer, da, vet du, da fikk jeg med meg Jon Myhre om Attad. Og så Jan Erling Løvstad, han jo med I selv Otta. Og så tog oss en tur og tjåk og hentet han Ole Morten Blankenborg. Det hørtes veldig lykke ut I alle fall. Og som liksom nykjent til å lage god gamlandsmusikk, Magne Grindstuen? Nei, det kan vel egentlig ikke svare på, tror jeg, men burde jeg vel egentlig prate med Oddvar Nygaard og de karen der som virkelig kunne lov å leke. Men for min del så det... Det blir det som noe inspirasjon til andre leker, kanskje, som du spinner videre på. Og det blir gående og blistre på innkort, vet du, da. Ja. Og så danseappellen, da. Det på en måte nykjent til flekken kveld som kveld. Det jo fantastisk miljø og fantastisk stemning her I kveld. Hvordan det ellers I året? Hvordan det ellers å få spillejobber med gamlelandsmusikk nå? Ren gammeldans, det nok så vanskelig å få oppdrag på. Det må vi vel bare innrømme.
Men det stor interesse for sving, blant annet. Mange som går på svingkurs og slik, og har litt sving avtatt, og vel litt sang avtatt, så tror jeg sjansen større. Men bare gommelands, da blir det mer spesielle anledninger, tror jeg. Og den spesielle anledningen, den i hvert fall her i kveld. Full Høydal Hall med gammeldansglade folk. Jeg skal lære dere fortsette, og dere skal spille nå. Jeg skal spille en til som jeg vet ikke om jeg tør å si hvem som har komponert, men det er en som kalles rare tider. Det er slik at livet går opp og ned, og inspirasjonen er noe der da, og en vil ha gått. Da vil jeg tro at komponisten står her. Vær så god, Magnus Orkester! Ja, takk for det, takk for det. Det går bra med dere. Det sier oss. Vi skal ta en mazurka. Jeg vil ikke si komponist. Det heter på bygdeball. Thank you.
skal stå en skåsk som har svar etter far hans Jonis, Bjørn Ødde. Skal stå en masurkatt da, kanskje? En som heter Leirdøren. Thank you.
Ja, så satt Romsdal. Det var en rallar enlander som har svaret om Bjarne Lien. Magnus Orkester, skal vi gi dem enda en god applaus? Fantastisk musikk og fantastisk stemning I salen I Heidal. Da har jeg fått med meg en til ildsjelom, de ordentlige ildsjelom for denne gamlandsgallan, Randi Krukhaug. Og det som gjør Randi? Hør der, ja. Og det Randi som gjør at det slekk miljø for gamlands I Heidal? Nei, det vel det at oss midt I Smøraugøy I dag, og har dette her som tradisjon å prøve hele det vi liker. Og her det så mye flinke dansere at det alldeles fantastisk. Dere superflinke! Og så har oss altså... Oss har så mye fine dansemiljø rundt omkring her. Oss har rusfrie dansekvelder på Ransverk, I Ruste, Toftemo blant annet. Og så har oss svingklubbe, og så har oss springleik, så skal en danse mest I hver kveld hele vikken. Hva det som gjør at det så godt oppi her da? Nei, det vel interesse da. De ser at det så løylig å danse og I det hele tatt. Og mye arbeid å lage til en slik gammeldansgala som dette her. Dere har mange frivillige, jeg vet ikke hvor mange dere har. Nei, oss har vel mellom 30 og 40, tenker jeg. Og takk og pris for det, for ut av dem har ikke klart oss. Og mye arbeid det, og lenge jeg driver dere på? Og så har vi heller på oss I fjor. Nei, ikke til hver dag da, men det har vært mye å gjort nå I det siste da. Men det kjempeløylig. Så hvis det noen annen som hugget til å være med å arrangere, så det bare å melde seg. Det blir sikkert flere, håpas. Dermed den utfordringen gitt. Det fjerde året I år at det arrangeres gammeldansgalla I Heidal. Mange spent på, blir det en femte? Det kommer seg an på I kveld da, hvordan dette her bæsjer jo I det hele tatt. Men det ser bra ut. Det I hvert fall et fantastisk liv oppi her. Takk skal du ha, Randi Krukhaug. Da neste orkester på plass på scenen, og jeg skal overlate podiet
Fyrun og Rundingens orkester klar, og jeg sier bare, vær så god! Hallo, og skal starte med en sving oss. Da skal dere få en reilander fra oppe I Trøndelagen. Det en som heter Oluf Homnes som har laget den. Thank you.
Da skal dere få en vals med sang attåt. Den heter for Hun kommer med sommeren. Ja, det er sommer og det blir sol. Og det blir damer, hun kommer med sommeren, ja. Det er Svilsande Helsing et Arnstein som også har plukket han til. Men dere må være med å synge, det er en gammel kjent sang dette her. Gammel god en. Hun kommer med sommeren i glødende sol. Hun kommer med sommeren i år som i fjor. Sommer igjen, den er lyde. Sommer igjen, takk, som vi gjerne ser. Mai natten, hun kryde. Og mot henne vi ned. Hun kommer med sommeren. Ja, det gjør hun, ja. En dansende vind. Hun kommer med sommeren. Hun åpner vår grind. I grønnfløte engene, i glødende sol. Hun kommer med sommeren, i år som i fjor. Hun får oss til å minnes sommeren som en lykkedag. Hun iblant oss skal finnes, være oss til behag. Hun kommer med sommeren, med glittrende hår. Hun kommer med sommeren, hun framfor oss står. I grønnglede engene, i glødende sol. Hun kommer med sommeren, år som i fjor. Hey! Å, nå synger alle sammen. Hun kommer med sommeren, en dansende vind. Hun kommer med sommeren, hun åpner vår grind. I grønnkledde engene, i glødende sol. Ja! Hun kommer med sommeren, i år som i fjor. Hey! Sand. Takk for det, det går det bra, vet du. Ja, oss tar en liten sving til oss. Og spør den også nede Stampe Styggesvinge, men det er ikke Stampe Styggesvinge den heter. Tegn som Terje like godt, Ivar med oss. God gammel, som er fin å synge med på. Det kan være med å synge, da blir det toppers. Vær du glad i den nasen du har, dere har hørt den. Side 52 som Terje. To med litt på kammerset nå. Vær du glad i den nasen du har. Det gjør ingenting, og det er både krokete og rar. Den peker i sky, der et smil over ty. Vær du glad i den nasen du har. Vær du glad i den nasen du har. Det gjør ingenting om den er både krokete og rar. Om man peker i sky, er det smil og verre. Vær du glad i den nasen du har. Vær du glad.
til modell. Skinner samme solen på deg og hine ligger. Og så syng med oss. Vær du glad i den nasen du har. Kom igjen nå. Det er ingenting om den er både krokene og rann. Nei da. Den peiger i sky. Når det smil og er kry. Vær du glad i den nasen du har. Ja, vær du glad i den nasen du har. Jeg tror du deg ikke kan bli brud og mett en brud. Selv om ikke deg har nasen som en grønne skulptur. Heldigvis er smaken som en vård av stær og vind. Så det fint og sikker deg som liker nasen din. Vær du glad. Vær du glad i den nasen du har. Ja, vær du glad i den nasen du har. Ja, det er bra. Da skal det bli en mazurka. Egentlig en vals som en Jostein Sørbøen har laget. Men så har fått dispensasjon til å spille han som mazurka. Få en latin, en begin, som en Åge Samuelsen har logo. Thank you.
Da vi fortsatt inne fra Gammeldansgalla I Heidal, for den som eventuelt kommer til PC-en sin akkurat nå. Og Dag Kaas, Fyrun og Rundingens orkester, hva kan du si om dem? Ja, oss spiller variert dansmusikk da. Terje Kaas, unnskyld. Ja, en dag den annerledes. Ja da, nei, å spille variert musikk, for det grunnen greit å få spilljobber da, egentlig. Og så det artig å variere litt, for da det ikke så kjedelig da, liksom. Blande litt gamlans og litt tango og litt swing? Ja, det det oss gjør. Fortell dere du har med deg da. Ja, på høyre, eller på der, det en Pål Egil Rundingen på to rader. Kjell Fyrun på trekspill. Og Magne Grinstegun på trekspill. Han med nå for andre halvtimen. Han mest utholdende på scenen I dag. Ja, han går av der, han. Og så Jostein Darslån på bassgitar. Og Terje Kaas på gitar. Og det døkt like best å spille på da? Hva sa han nå? Hva slags arrangement det døkt like best å spille på? Nei, det bryllup noe artig. Og festival og slik, det noe artig å være med på det. Og Gammeldansgalla I Heidarsalen. Ja, selvfølgelig. Det artig å danse at Fyrun og Rundingens orkester den? De skal fortsette litt til, før vi skal ha sceneskiftet her. Så jeg sier bare, vær så god videre. Takk for det. Og skal fortsette med en reinlender, et en Hjalmar Fjellhammer. Thank you.
Da skal det bli en sving til slutt her fra oss. Det en ifra Arnsteins, 10 år med Arnsteins etter den svingen. Fyrun og Rundingens orkester, mine damer og herrer. Kanon, tusen hjertelig takk skal dere ha. Da har vi hatt en halvtime til sendingen her fra Heidalshallen. Og nå har jeg stått og sett på så mye glade dansere her, så nå har jeg lyst til å gå en tur ned. Og høre hvordan det nede på gulvet. Jeg vet blant annet at det noen som har reist ekstra langt for oss å komme på Gammeldansgalla I Heidal. Noen bor like ved, og andre reiser langt. Og disse her, hvis dere kommer frem, så vi kommer for litt lys på dere. Kan du fortelle hvor langt dere har reist? Vi bor I Stavanger. Tenk på det, reist fra Stavanger og Heidal for å danse. Erik Fjellanger og Inge-Lise Fjellanger, hva det som gjør at dere kommer så langt for å danse gammeldansmusikk? Det flere ting, men her kjempegod musikk. Det et kjempegodt miljø her. Det voldsom stemning, og de gjør en kjempejobb hver gang. Vi har vært her 3 år av 4 år, så vi regner med at vi kommer igjen. Og ofte reser dere så, ikke så langt kanskje, men ofte reser dere ut av fylket for å danse da? Nei, det blir vel en helg I morgen stort sett. Og da havner vi veldig ofte her I Heidalen eller I Gudbrandsdalen. Og vi trives veldig godt her, I det miljøet her. Det veldig godt dansemiljø, og det veldig, veldig god musikk. Og spesielt de som kommer nå, nye Ringnesen, vi veldig glad I å danse til. Hva det gi dere å reise så langt for å danse? Masse, masse, masse glede. Vi trenger ikke dop, for vi får så mye dop her. Vi blir helt, vi klarer jo ikke å sette oss ned. Så når musikken så fin som han så her, at han kommer ned I gulvet til oss som danser, så det går bare ikke an å sette seg nesten. Skal vi gi dem en
skikkelig applaus som har reist så langt for å danse. Takk skal dere ha. Else Bergseth, du har ikke reist så langt. Neida, jeg bor ganske i nærheten. 8 kilometer. Ja. Fortell litt om dansemiljøet, Heidar, du da. Jo, det er veldig godt. Mange gode dansere og mange som har lyst til å danse. Petter Føgstad. Hvordan er det å være på danse gammeldansgala? Ja, det er artig bare her. Det er skikkelig god stemning og mye god musikk og gode dansere. Og det er skikkelig artig bare her. Får ut svetten, ser du? Du får ut svetten? Ja da, svett, ja, det er ikke noe problem med svett i nærheten. Nei, ja. Takk skal dere ha, kos dere videre. Da skal jeg få lov til å introdusere neste orkester som er på scenen nå. Det er vel Kenneth Kellerøm til Nestoran innen gammeldansmusikk i Norge. De har spilt i hele 26 år. Vær så god, nye Ringnes inn, mine damer og herrer. Var det ikke noe
Lyd er nå vårt til lyd. Det var en vals fra Lom etter Mjønis Langeøygårde. Og skal fortsette i Lom. Da går det over i Reinlander-takt. Og det blir en Reinlander hos Kella Berit Eidda. Til den nye Ringnesen, folkens! Ivar Odnes, hvordan det å være på gammeldansgala? Det gilt. Det fryktelig gilt. Det noe til det likeste å få spille til dans. Enda du driver på med det i en mennsalder? Ja, nesten. Kanskje mer enn det også. Jeg tenker etter. Nye Ringnesen startet i 1984. Driver på i 26 år. Hvordan det å være gammeldansorkester nå i forhold til når dere startet opp i 1984? Det har forandret seg mye. Og så har det vært mange kilo tyngre. Men danseren er like lette, så det går fryktelig bra. Ja, det har skjedd mye. 1980-tallet og 90 så var det en voldsomt toppebølge for folkemusikken og gammeldansen. Det har gått litt nedatt. Og som skal til for å få at den toppen som var for noen titers år siden? Viktigast er å rett og slett engasjere ungen og ungdommen mer på dansergulvet. For det er dansen som gammeldansen lever på. Det er en dansemusikk, og hvis de ikke har dansere spillet, så blir det fryktelig kjedelig. Nye impulser da, som mange er opptatt av gammeldansen og folkemusikken? Kanskje måtte bli litt mer Hallgrim Hansegård og Alexander Rybak få inn noe slike i gammeldansen da. Det tror jeg kan være tingen. Blande litt kanskje, den gode tradisjonen jeg har, og så noen nye impulser. Nye Ringnesen er i hvert fall noen av de likeste vi har inni sjangeren. Skal vi lære å få fortsette, hva vi skal få for noe da?
Da blir det Rustbomasurkan etter om Ola Oppheim, det er henne som har gjort den. Vær så god, nye Ringnesens orkester! Var nok en av de dyktigste dansspillmennene vi har haft. Nå skal vi over på en taktart, galopp. En galopp etter Torsten Tykke, spillmenn fra oppe i Skjåk. Denne har oss i tradisjon etter om Terje Berget, trekspiller fra ned på Løten. Da blir det galopp. Thank you.
Imponerende. Da skal vi gire ned på en vals. Da blir det Berits vals. Mange ned bø. Går det mot slutten for sendinga ifra Gammeldansgalla oppe i Heidarshallen. NRK i Hedmark og Oppdal har altså sendt i en og en halv time herifra. For første gang med slik kulturarrangement overføring. Randi, jeg hadde det her tidligere i dag og spurte det. Blir det Gammeldansgalla neste år? Og da sa du at det kom litt an på hvordan stemningen ble her i dag. Hva har du å si nå, da? Kan vi komme litt frem i lyset? Hva har du å si nå? Har dere bestemt dere? Ja, oss har ikke bestemt oss, men jeg håper det at det blir at neste år, og at dere kommer opp til alle sammen da. Det noen som vil komme? Har du noen siste ord for i dag? Takk for at dere kom og var med og gjorde dette her til en festlig og trivelig kveld. Håper dere har koset dere skikkelig. Og så sant at oss har verdens beste gammeldansmusikk.
Og om sendingen er slut, så fortsetter festen her, så dere får bare danse videre. Takk for i kveld. For her i Høydalshallen så er natta enda ung. Gallen fortsetter utover natta. Men til ellers året, på de 1000 PC-er i de 1000 hjem, så ønsker vi takk for følge. Trond Jøsund, Martin Andresen, Maurits Oppsal, Henrik Slåen, Tobias Falklev og jeg, Terje Gording Hong, ønsker å si takk for følge. Og det gjør vi med nye Ringnes inn, som avslutter sendingen med en skikkelig god renneder i 60 års lag til Oddvar Nygård. We'll be right back.